og for at dere skal få en så god opplevelse som mulig. Så jeg vil at alle de frivillige reiser seg opp og vinker litt, og at vi kan gi dem litt kjærlighet og anerkjennelse. Og så... Nå vet dere hvem de er. Da tror jeg bare vi begynner. Er ikke det greit? Hei! Velkommen til første foredrag på Psykologidagene 2015. Vår første gjest er tidligere barne-, likestillings- og inkluderingsminister, tidligere stortingsrepresentant for partiet SV. I dag er hun i tillegg til politiker, her som spesialrådgiver, innen psykisk helse for Forandringsfabrikken. Og i april er hun aktuell med boka «Du ser det ikke før du tror det», der hun tar for seg hvordan det er tabubelagt å snakke om misbruk av barn, og der hun stiller spørsmål over hvorfor det ikke gjøres mer for å forhindre sånne hendelser. I et intervju med Dagbladet forteller hun om hvordan en voldsepisode i naboleiligheten i 2001 fikk hun til å vise seg til kampen for offre for familievold. Hun krevde at helsevesenet og politiet tok slike hendelser mer seriøst. I dag skjer hun en forbedring, men mener at vi fortsatt har en vei å gå. Vi må tørre melde fra, og vi må tørre å snakke om det. Du ser det ikke før du tror det, handler om at vi ikke vil tro at det skjer. Og når vi ikke tror det, så ser vi det heller ikke. Ta vel imot Inga Marte Thorkildsen. God morgen, alle sammen. Det er imponerende at dere orker å stå opp så tidlig, det må dere kanskje, noen av dere, men, og at dere har lyst til å høre et såpass heavy budskap også, så tidlig på morgenen. Det skal dere ha kredd for. Jeg er veldig takknemlig for å bli invitert hit til å snakke til dere, og jeg er veldig imponert over programmet deres. Det er kjempebra. Så hadde det ikke vært for at jeg må tilbake da og gå av som nestleder i SV, så hadde jeg blitt her to dager og sugt i meg alt dere har. Det er ikke noe koseforedrag jeg skal holde, men det er dere vel forberedt på. Og jeg skal starte med et sitat. Jeg leter i journaler, politiforklaringer, personlige notater og andre dokumenter. Men på dette tidspunktet, altså 10 dager før Kristoffer dør, finnes det ikke en eneste skriftlig mistanke om at gutten er utsatt for mishandling. Hos noen, som hos mormor og skoleassistenten, er det riktig nok en stigende bekymring over at noe ikke stemmer. Men så lenge hver og en gjør sine observasjoner hver for seg, ser ingen mønstre. Her er en offensiv og bekymret stefar som gradvis forsterker sin argumentasjon om mulig selvskading. En like bekymret, men langt fra like offensiv mor, som synes å følge sin ektemann i alle hans vurderinger. En overlege som allerede i mange måneder kun har konsentrert seg om legemidlenes virkning. Kristoffer, han er fra mitt hjemfylke, Vestfold. Han ble 8 år gammel. Han ble slått langsomt i hjel, og han døde på grunn av stefarens vold. Men han døde også fordi samfunnet sviktet han, og ikke var i stand til hverken å se hva gutten forsøkte å fortelle, eller tenke at det verste kan skje med unger der hvor de egentlig skulle ha vært som tryggest. Og i år er det 10 år siden Kristoffer ble drept. «Du ser det ikke før du tror det», det er tittelen på den boka som jeg kommer med da, forhåpentligvis i slutten av april. Dette er et bilde av en gutt som gjorde noe av det som mange av barna gjør. De går imellom. Selv så kom jeg også opp i en sånn episode da jeg hospiterte med politiet. Blant annet på en nattevakt i Oslo, og siste vi ble kalt til, det var et barn som hadde ringt politiet fordi faren trua mora med en så lang kniv, som vi da så liggende i stua da vi kom. Barn gjør mye i sånne situasjoner, og så mye som de fortjener veldig stor kredd for å gjøre. De viser stort mot. Og han klarte å komme med en pute, som hindret kanskje at hans mor ble drept. Selve slagordet, eller det som da ble tittelen på min bok, «Du ser det ikke før du tror det», det er egentlig hentet fra støttesentrene mot incest og seksuelle overgrep. De har brukt dette slagordet i veldig mange år, akkurat som de også har brukt «incest skal tales ihjel, ikke ties ihjel». Fordi det å snakke
i motsetning til hva mange leger særlig tror, det å handle. Å sette ord på ting som vanskelig å snakke om, vise at du forstår, vise aksept, vise at du bryr deg, det noe av det aller viktigste du kan gjøre hvis du har lyst til å bidra til at disse barna skal få det bedre. Fordi tabuene, det gjør at disse barna begynner å skamme seg og holder ting for seg selv. Og de føler skyld, og det skal jeg snakke også mer om. Redd Barna har også brukt det slagordet, og de nå i gang med en stor kampanje som handler om seksuelle overgrep mot barn, og som jeg håper dere også følger med på og deler informasjon fra, nettopp fordi vi må få søkelyset på det her. Det jo ikke bare overgrep og incest som tabubelagt i vårt samfunn. Alle former for vold mot barn tabubelagt, men jeg opplever ofte at det et tabuenes hierarki, hvor seksuelle overgrep og særlig incest, som da fra nærme familiemedlemmer, det det vi alle vanskeligst for å tro at kan skje, og som vi bare ikke orker å forholde oss til. Og derfor så hører jeg egentlig fra mange hold at de orker ikke for eksempel å ta kurs eller å lære mer om det her, fordi det for vondt for dem. Og det jo et tankekors. Nå kjenner jeg ikke noe risting på den her, så da funker den formodentlig ikke. Jeg fikk beskjed om at den skulle riste. Nei, da skulle vi den på, tenker jeg. Sånn, der. Sånn, blond er jeg, men det gikk bra. Skal vi se. Kari Klen, dette bildet da fikk kongens fortjenstmedalje, som jeg fikk lov til å overrekke til henne mens jeg var barneminister. Hun 80 år nå. Hun en av mine ledestjerner. Utrolig klok dame. I fjor så fikk hun komme på Grønlands statsbudsjett. Hun fikk en egen post der, og Grønland et av de samfunnene i verden som mest hardest rammet av alkoholisme, seksuelle overgrep og vold mot barn. Og hun jobber med å veilede tjenestene, ulike tjenester, i hvordan de skal forholde seg til det, og hvordan de skal jobbe for å få slutt på generasjonsoverføringen av det problemet. Hun har laget en forklaringsmodell, som jeg bruker mye tid på i boka mi også, men som jeg opplever da i jobben min via Forandringsfabrikken, at barna snakker om hele tiden. Uten å vite at det også Kilens forklaringsmodell, og antagelig har hun jo nettopp klart å utvikle den, fordi hun hele tiden har vært i nærkontakt med praksisfeltet, og aldri lukket seg inne på professorkontoret sitt, og blitt en regnspikket teoretiker. Hun veldig ute i førstelinja hele veien, og på tvers av fag. Og det hun sier at noe av det som skjer, og som vi også kan se i Kristoffer-saken, og vi kan se det i mange av de sakene som har vært omtalt siste halvåret, blant annet i Aftenposten, NRK og mange andre medier, det at vi overidentifiserer oss med voksne. Vi som voksne selv, mange av dere ganske unge enda, men særlig etter hvert som dere blir eldre, og kanskje også når man får barn selv, så vil man ikke tro at andre voksne kan være så fæle mot sine egne unger, eller gjøre sine egne unger vondt. Det jo ikke alltid så dramatisk som i Kristoffer-saken. Det kan være mindre alvorlig vold, som likevel setter veldig sterke sår på sjela til unger. De føler skam. De kan snakke om det mange år etterpå, den ene gangen de fikk en ørefik eller ble risa på rumpa. De husker det mange år etterpå, den ydmykkelse i det. Og hun sier, men jo verre volden antagelig, jo verre det som i Alvdal-saken, hvor det var ekstreme seksuelle overgrep, eller i Romerik-saken, hvor det var det samme, så vil vi ikke tro at det skjer. Og så begynner vi å bagatellisere, benekte og bortforklare, fordi vi overidentifiserer oss med foreldrene, og tenker at nei, de snille foreldrene, det kan ikke stemme. Et sånt eksempel fikk vi også fra Larvik, som også min hjem. En by i mitt hjemfylke, hvor vi i 2014 kunne lese en sak hvor en firebarnsmor i Larvik ble drept. Og der overskriften «Pappa slår», sa fireåringen, men barnehagen gjorde ingenting. Og hun forsøkte å varsle om vold da hun var fire ved å si det rett ut at pappa slår. Og det som barnehagen da sier, og førskolelæreren sier, at jeg fulgte det ikke opp, men rapporterte det til styreren i barnehagen. Jeg mente vi skulle melde det videre til barnevernet, men styreren ville diskutere det internt. Det ble også snakk om å ta en samtale med faren, men styreren ville ikke gjøre det, for hun mente at faren hadde gjort så mye godt for barnehagen, og hun ville ikke ødelegge for det.
En psykolog ved barne- og ungdomspsykiatrien i Larvik fikk også høre om vold i familien, men gjorde heller ikke noe, og det samme gjaldt rektor. Et års tid før drapet ble den eldste av de fire barna henvist til behandling på grunn av spiseforstyrrelser og angst, stod det i Aftenposten. Men av 10 samtaler var det bare 3 som ble gjennomført med jenta alene, som da var 12 år gammel. Og det samme gjaldt jo Kristoffer. Stefaren var veldig aktiv. Han var med på samtalene. Kristoffer ble medisinert, men han ble ikke snakket med. I en av disse samtalene fortalte hun om vold i familien. Faren hadde kastet en flaske mot moren som da var gravid. Hun begynte å blø. Og jeg hørte at faren kjefta mye og var opptatt av hvor jenta var, og hvem hun snakket med, forklarte psykologen som vitne i retten. Verken han eller hans kolleger hadde fulgt opp opplysningen om vold, men var mer opptatt av andre årsaker til spiseforstyrrelsen. Så sier Kari Kilén, det som også skjer da, når vi har overidentifisert oss med voksne og begynt å bagatellisere og bortforklare, så flytter vi problemet bort fra dens egentlige årsak. Vi driver problemforflytning. For eksempel over på spiseforstyrrelser. For eksempel over på at den ungen må jo ha en diagnose. Eller den jenta der, hun er jo ganske utfordrende, er hun ikke? Hun er kanskje ikke helt god. Den late ungen, han bidrar jo aldri. Og den jenta, hvorfor har hun aldri med seg gymtøy? Ikke sant? Sånne type mekanismer slår inn. Det slår inn i hele velferdsstaten. Og det slår inn hos deg og meg når vi møter disse ungene. Fordi vi vil ikke tro at sånne ting skjer med unger. Og så leiter vi etter alle andre forklaringer. Og da, i hjelpeapparatet, så begynner man å leite etter drømmeløsninger. Løsninger som vi håper skal fungere. Det kan dreie seg om foreldreveiledningsprogrammer som er altfor lettvinte, for eksempel i forhold til problemets art. Det kan handle om atferdsprogrammer som har som utgangspunkt at man har flyttet problemet vekk fra for eksempel familiære forhold eller mobbing eller andre ting i barnets omgivelser over på barnet selv. Og så leiter man etter en løsning knyttet til det i stedet for å se på hva som egentlig er årsaken. Og dette er veldig alvorlig for disse ungene, og for noen så er det livstruende. Og det som også skjer er at når man da ser at denne drømmeløsningen, den funker jo ikke etter hensikten. Ofte gjør den jo ikke det. Noen ganger så funker det, men ofte gjør den ikke det. Så begynner man med en aktivitet uten mål og mening og skylder på andre. Åh, det er hersens barnevern altså. Hvis de bare hadde gjort jobben sin. Åh, psykiatrien, de kommer jo aldri på møter. Legen, ikke sant? Skolen. Alle snakker om hverandre, dette har jeg hørt immer mye av. Hospitert en uke på hver eneste sommer jeg var stortingsrepresentant på ulike, ja, i psykiatri, barnevern, fengsel, politi, eldreomsorg, ja, over mange steder, og vært i nærkontakt med førstelinja, og hatt veldig fokus på det her. Jeg har sykehus, vært med på 3 fødseler også, og jeg har hørt det så mange ganger. Man begynner å snakke om hverandre, og irritere seg over hverandre. Og det handler om at vi ikke har et felles kunnskapsgrunnlag og et felles språk for hva dette egentlig handler om. Steike. Her. Tabukulturen, det er jo et vesentlig poeng i boka mi også. Altså, hva er det med Norge, med vår kultur, som gjør at vi ikke herder å forholde oss, selv om vi forholder oss mye bedre til dette nå enn det vi gjorde tidligere? Jeg har ikke tid til å gå inn på det nå, men det er klart at, ja, jeg skal si litt om det på slutten, kanskje. Men tidligere så var det virkelig privat. Da snakket vi ikke om det som skjedde i familien. Barna var jo familiens eiendom. Man kunne gjøre nesten som man ville med barn. Akkurat som menn kunne gjøre nesten som de ville med kvinner. Og det er ikke så veldig lenge siden heller. Men når vi ikke snakker om det, og når vi ikke spør barna direkte, rett fra levra, som en gutt sa til meg i et av prosjektene som jeg holder på med om barn som har vokst opp med vold, hvor vi snakker med barn som har levd med vold lenge, det er jo at vi lager noen myter. Blant annet at det er den fremmede, buskmannen, liksom, han som kommer hoppende ut av buskene og tar med seg unger inn i bilen sin, eller en eller annen vilt fremmed som denger løs på ungene, at det gjelder veldig få, at barn ikke er pålitelige. Og så blir det bort i sentrale dokumenter, og jeg har gått gjennom massevis av sentrale politiske dokumenter og sett i hvilken grad er dette forankret, at dette er et stort folkehelseproblem. Det er ikke behandlet som et stort folkehelseproblem i Norge, og det er skremmende hvor fraværende det er i virkelig sentrale utdanninger i tillegg. Og så blir det ildsjelarbeid, og jeg pleier å si det blir kvinnfolkarbeid, for det er damer rundt omkring som jobber
livet av seg. Noen jobber helsa av seg, noen menn gjør det også. Fordi det ikke satt I system, og så blir det alt for mye arbeid på enkeltpersoner, og så blir det tilfeldig. Og voksne, de tror jo ikke at sånt kan skje, som jeg har vært innom. Og leiter etter alle andre forklaringer, blant annet diagnoser og avvik hos barnet. Mens barna, de tror det normalt. Og så begynner, og fordi de har ikke snakket om dette her, så forbausende mange unger, det egentlig ikke så forbausende, men utrolig mange unger, sier til oss I Forandringsfabrikken at jeg trodde det var normalt. Og så trodde de at det var deres feil, når de skjønner at det ikke normalt. For det jo ingen andre som har det sånn, så det må jo være noe med meg. Og så lenge ingen snakker om det, så får de heller ingen aksept. Og så begynner hele den selvfølelsen å rakne, og alt det som knytter seg til å være et menneske som kan stå rakrygget opp foran en forsamling, for eksempel, det blir borte. Og så blir det skyld, skam og ny hemmelighold I generasjoner, og volden fortsetter I generasjoner. Dette vet vi mye om fra forskning. Ja, og så viser det seg jo også at dette her tatt fra framleggelsen av rapporten til Nasjonalt kunnskapssenter om vold og traumatisk stress I fjor, I februar, som så på omfang av vold og seksuelle overgrep og voldtekt. De spurte riktig nok voksne, for det ingen som har spurt barna, for vi tror fortsatt I Norge at det farlig å spørre barna om sånt. Så det har man latt være. Fordi regional forskningsetisk komité, eller den sentrale komiteen, mener at dette galt inntil videre, selv om vi gjør det I Sverige og Danmark. Men det vi ser at jo flere overgrep I vid forstand som du har vært utsatt for, jo mer skammer barna seg. Og jo mindre sannsynlig det at de vil fortelle om det. Det en helt tydelig sammenheng. Og det kanskje derfor også at de fant I Bergen, I den såkalte LISA-undersøkelsen, som var bruker av støttesenteret mot incest, at det tok 17,5 år I gjennomsnitt før de fortalte om det til noen. De gikk og bar på en sånn hemmelighet. Og det så sterkt, jeg kjenner jo mange av disse menneskene, og de forteller meg om den skammen. Når de tar liksom fram inni seg, hva det egentlig som skjer med dem? Det fælt. Og det vårt fordømte ansvar å gjøre noe med det. Det bare vi som kan gjøre noe med det. Ja, altså, har vi tatt dette innover oss? Du kommer til å møte et voldsutsatt barn. Hvor mange lærer om det på studiene sine? Du kommer til å møte et voldsutsatt barn. Hvis du skal bli lærer, hvis du skal bli førskole- eller barnehagelærer, heter det nå, eller assistent. Hvis du skal jobbe som lege, hvis du skal jobbe I psykisk helsevern, eller psykisk helse I kommunene. You name it, hvis du skal møte gravide, herregud så mange du kommer til å møte som har vært utsatt for overgrep eller vold av de kvinnene som føder. Det var jo en kamp å få det gjennom at vi skal begynne å spørre gravide om erfaringer med seksuelle overgrep og vold. Det var en sterk motstand. Opprettholdelse av tabukulturen, det så provoserende. Fordi kunnskapen fra alle de som jobber med dette tilsier at det når vi snakker om det, når vi stiller spørsmål, viser at vi tåler, vi aksepterer deg uansett. Det først da du kan få til at folk tør å snakke, men det også helsehjelp så god som noen. Og det undervurdert. Dere ser det selv. Det et stort folkehelseproblem. Og Danmark, som da har undersøkt barna, 8. Klasse, det har vi altså ikke gjort I Norge, de ser jo at hvert femte barn I 8. Klasse har vært utsatt for vold fra foreldre siste år. Det jo forskjellige former for vold, men likevel. Og vi må jo snakke med foreldrene om det også. Fordi at når foreldrene også får muligheten til å snakke om det, mange foreldre som vet at dette feil og ønsker hjelp. Men så lenge vi ikke lar dem få en anledning til å snakke om det som faktisk problemet, så går vi rundt grøten og så gjør vi masse idiotisk. Og vi antar veldig mye på vegne av den andre. Det liksom, og da gjør vi så mye feil. Ja, og volden rammer også sosialt og kjønnsmessig skjevt og hoper seg opp. Har du først vært utsatt en gang, så sjansen veldig stor for at du blir utsatt igjen. Og igjen, og igjen, og igjen. Men det skjer I de beste hjem, beste familier, som det heter. Veldig kort, multiple viktimisering, det betyr bare at du har vært utsatt for mange forskjellige former for vold. Og det dere kan vite, altså dette også fra den NKVTS-undersøkelsen, og den representativ undersøkelse av befolkningen, voksne. Og 10% av kvinnene og 6% av mennene svarer ja på 2 til 5 av disse kategoriene.
Og hvis du har sagt at du har vært utsatt for psykologisk vold fra foresatte, så kan det være at du har vært det én gang, eller du kan ha vært det mange ganger hele oppveksten din. Altså at du blir fortalt at du er et null, du er en dritt, jeg skulle ønske du ikke ble født. Du ødelegger livet mitt. Sånne type ting som er noe av det verste, aller verste, som et barn kan oppleve. Føle seg uønsket. Apropos det som skjer i Iran nå, ikke sant? Hvor du skal tvinge kvinner til å bære fram barn. Hva skjer da når unger er uønsket? Min farmor var uønsket. Hun ble forsøkt fjernet med strikkepinner fordi hennes mor hadde ikke råd til å bære henne fram. Mange sånne historier hvis dere går bakover i familiene deres. Hva skjedde med de ungene? Og det betyr, fordi at det er lett å snakke prosenter. Prosenter virker så tilforlatelige. La oss gjøre det om til absolutte tall da. 350 000–400 000 nordmenn. Det er heftige tall. Hvorfor snakker vi ikke om det? Dette er den alvorlige volden, såkalt. Dette er ikke den dra i øre, rise, klapse, såkalt oppdragevold som vi liker å prate om det som, men som kan gjøre like vondt for unger. Ja, og Svein sitter her. Svein og jeg jobber også for barns beste. Nå tar jeg bare oppdrag innimellom for dem, men jeg jobbet 20% for dem hele forrige året. Og det er et nasjonalt kompetansenettverk for barn som pårørende. Dette er Folkehelseinstituttets egne tall, og jeg forundres veldig over at de tallene ikke sildrer over i den faktiske utdanningen av de som skal jobbe med mange av disse ungene. Altså, det er kjempemange, ikke sant? 135 000 barn som har foreldre med klart alvorlige lidelser som går ut over omsorgsevnen. Og så lurer vi på hvorfor så mange unger går rundt og har så mye smerter i kroppen. Hvorfor så mange har adferdsproblemer. Hvorfor så mange unger går inn i seg selv. Mutisme? Ja, jeg vet ikke. Hva skal vi kalle alt det? Depresjon? ADHD? Oppmerksomhetsforstyrrelser? Ulike slag? Altså, er det tilfelle at vi... At dette bare er noe som skyldes medfødt sårbarhet, for eksempel. Ja, dette er WHO, da, Verdens helseorganisasjon. Det er det de sier om dette. Dere leser jo selv, men ikke sant? Hvor er det perspektivet i norsk politikk og blant fagmiljøene som er toneangivende i Norge i dag? Ja, BUP spør ikke systematisk om vold, seksuelle overgrep og omsorgssvikt. Det er ikke mitt utsagn. Det er fra Reigstad, Jørgensen og Wikstrøm i 2004 som hadde gått inn og sett på Nord-Norge. Hvor mange var det som hadde fått en... altså, hvor mange hadde i journalen at de var utsatt for vold og overgrep? 60% av de barna som de da tok kontakt med oppga at de hadde opplevd det her. Men det var nesten ingen som hadde det i sine journaler, og det gjenspeilet seg overhodet ikke i de diagnosene som var stilt. Og nå har også Reigstad gått inn og sjekket mye nærmere på ADHD. Jeg vet ikke om han har publisert den artikkelen sin, men han er veldig opptatt av akkurat det, knyttet til den diagnosen. Da. Og det er vel naturlig, jeg skal også ta litt om det, så jeg rekker nå. Ja, dette er fra Helsedirektoratet selv i 2011. Det er ganske skremmende da, når vi vet det store omfanget. Og det her det er en forsker fra NKVTS, eller det er mange forskere egentlig, Mørup Ormstad. Nei, Ormhaug mener jeg, og hennes kollegaer, som da har gått inn og sett. Ikke sant? Symptomene blir omfortolket. Det skjer kanskje en problemforflytning. Fordi vi overidentifiserer oss med foreldre som kanskje som er med på samtalene med ungene under utredning og behandling og eventuell medisinering. Og man flytter problemet vekk fra dets egentlige kilde, for vi orker ikke å tenke oss at de hyggelige foreldrene kan gjøre noe sånt. Det trenger ikke å være foreldrene heller. Det kan være noen helt andre. Men det er noen voksne ofte. Men det er også ofte noen andre ungdommer. Eller andre barn, særlig når det gjelder seksuelle overgrep, men også mobbing og sånn. Ja, Dag Øystein Noranger da. Han har jo konkludert med dette, han, da. På bakgrunn av det vi nå vet.
Og han har utviklet han samme kaktusnettverket, noe som heter toleransevindu-modellen. Veldig interessant og veldig spennende. Den har en video liggende ute på YouTube. Og han sier det at hyperaktivering hos barn, altså at du kommer over et nivå hvor du blir veldig sånn, blant annet på grunn av at amygdala har vært alt for ofte stimulert i barndommen din, og det er jo alarmsentralen i hjernen, kan vise seg som atferdsvansker eller ADHD-problematikk. Hyporeaksjoner, altså at du kommer under det nivå du egentlig skal være, og det kan du se hos for eksempel bittesmå barn som er avhengig av mora si, hvor mora er farlig. Hvis du ser sånne laboratorieforsøk med de ungene, hvor de, ikke sant, de prøver å komme seg vekk, mora kommer inn døra, de kravler vekk, og så skjønner de at det er den eneste mora jeg har. Så gir de opp. Noen krøller seg sammen som en ball på gulvet. Noen de strekker armene feil vei, men de vil bli tatt opp, ikke sant? Og de skjønner at det er bare henne jeg kan søke trygghet hos. Det er et hjerteskjærende å se. Og han sier da hyporeaksjoner, altså at du gir opp på en måte da, alt for ofte. Det kan være kanskje at du dissosierer, tror jeg, som ligger i det. Kan vise seg som depresjon og vekslingen mellom de her ytterlighetene, kanskje som en bipolar lidelse, sier han. Altså det er lett å blande. Og at ikke man lærer mer om det på studiene, det synes jeg er skandaløst. Ja, ta ADHD da. Jeg vet at mange blir forbanna for det, jeg får mye kjeft for det. Fordi at det er kontroversielt, og det er kjipt for de som har fått en ADHD-diagnose, at folk begynner å lure på, er du egentlig utsatt for vold? Jeg skjønner det. Det er kjipt for foreldre å bli mistenkeliggjort. Jeg skjønner det. Men vi kan ikke fortsette på den måten for det, uten å stille de helt grunnleggende spørsmålene om hva det er vi egentlig holder på med. Og flere gjør heldigvis det, og jeg forventer at studenter i Norge evner å tenke kritisk om hva slags system det er vi lager, og hva skjer når det er noen temaer vi ikke snakker om. Ja, det er ikke ivaretatt i retningslinjene, heller ikke de nye retningslinjene for ADHD, som jeg er veldig, veldig skuffet over, fordi at det var jeg med på å lage et seminar om som barneminister, som i kjølvannet av Kristoffer-saken. Hva er lærdommene? Og da sa vi at vi skulle få dette nå inn i de nye retningslinjene. Nei, det er ikke inne. 2012 tredoblet omfanget av ADHD-medisinering av barn i løpet av 10 år. Og vi er i verdenstoppen. Vi spør ikke barna hvordan de opplever det. Aina Olsvold, første som faktisk gjennomførte en skikkelig kvalitativ studie på disse ungene, hvordan de opplevde diagnosen og medisineringen, på 20-30 år var den første. Det er jo helt sprøtt. Kan vi holde på sånn? Uten at vi bryter menneskerettighetene for barn? Kunnskap tilsier at barn som har blitt traumatisert kan ha en rekke ulike symptomer som konsentrasjonsvansker på grunn av mye å tenke på, gjenopplevelser av traumatiske hendelser, indre uro og så videre, og har høy indre uro da barnet er engstelig. Dette er også sentrale symptomer i en ADHD-diagnose. Dette er utdrag fra NOU 2012, bedre beskyttelse av barns utvikling. Kan en tenke seg at mange barn som er traumatiserte får en ADHD-diagnose i psykisk helsevern, blir det spurt. Veldig kort. Vi har gjennomgått en kulturell endring i Norge som har vært formidabel og fantastisk. Som viser at det er mulig å forandre seg også nå. Før så man på vold som et privat anliggende. I dag så ser man det på det som kriminalitet. Altså vold i familien var et privat anliggende. Det som skjer i familien blir i familien. Var det i det offentlige rom, og særlig mot menn, så var det en annen sak. Kriminalitet, samfunnsansvar, et menneskerettighetsspørsmål. Der er vi i dag i mye større grad enn tidligere. Før så var det oppgjort på stedet som gjaldt. Det var husbråk vi snakket om det sånn. Og politiet ville helst bare bli kvitt den kjæringa, for å si det litt sånn direkte. Fordi at hun ville jo bare tilbake til mannen likevel. Og så trodde man, du nevnte jo i introen at jeg fikk opp øynene virkelig for hva vold gjør mot barn i 2001, da jeg selv ble virkelig vitne midt på natta til sånt. Ble sittende med et barn på fanget som lurte på, tror du at mamma skal dø? Spurte hun meg. Politiet hadde bare sett, er det noen blåmerker her? Altså man trodde det var enkeltepisoder. Ikke noe barnet lever med. Man trodde at barna var vittne til volden. Snakket om dem som barn som vittner. Det er totalt misvisende. Og språk er makt, det vet vi. Og vi bagatelliserer hva det er barna opplever. Når du lever med en frykt for at den du er mest knyttet til i hele verden skal bli drept, kan dere tenke dere hvordan det er? Kanskje noen av dere kan det, kanskje noen av dere har opplevd det.
Det så alvorlig for unger, at det finnes nesten ingenting som mer alvorlig. Men jeg ble også tatt kontakt med av en eldre dame her nylig, som fortalte at mora hennes hadde trua med å forlate henne hele oppveksten hennes fra hun var 5 år gammel. Noe av det samme som skjer. Livredd hele oppveksten. Hun hadde aldri skjønt hvorfor hun var så mye syk før nå, når hun også hadde lest boka til Anna-Louise Kirkengen, «Hvordan krenkede barn blir syke voksne», som nå kommer i 3. Utgave i april. Og dette de to siste slidene. Tidligere trodde vi, eller kanskje det 3, veldig kort i hvert fall. Dette trodde vi før, ikke sant? Det var ikke fordi vi var onde eller sånn, vi bare trodde det. At babyer ikke tålte smerte. Vi trengte ikke å sette smertestillende på de minste barna. Vi trodde bare ikke det var så farlig. De første leveårene var ikke så farlige. Husk på det som skjedde i Drammen med de voldtatte babyene. Hva sa de? Jeg trodde ikke det var så farlig, for de var jo så små. De kommer ikke til å huske det. Dette sier mange av ungdommene jeg møter også. Mamma og pappa sa til meg at det antagelig ikke var så farlig, for jeg var så liten. Altså, vi trenger folkeopplysning. Det jo motsatt. Det de første leveårene som mest avgjørende, vet vi nå. Blant annet fordi det skjer enorme oppkoblinger i hjernen. Og nå sier jo noen av de fremste hjerneforskerne at det ikke finnes, altså, født sånn eller blitt sånn, et totalt meningsløst spørsmål. Vi et produkt selvfølgelig av begge deler, men det jo veldig få av hjernens baner der, som liksom koblet opp ved fødselen. Det veldig få. Men det skjer en rivende utvikling den første tida, og da mener man at man også blir påvirket. Og det veldig vanskelig å isolere hva som på en måte genetisk og hva som erfaringsbasert. Så de sier, there is nothing more biological than experience, sier Bruce D. Perry. Hjernen bruksavhengig. Ikke sant? Og så trodde vi at det angikk noen få, at barna ofte overdriver og upålitelige. Den nyere forskningen vi får nå, den viser at det ikke sant. At barna bare vitner, som jeg sa, at volden slutter ved samlivsbruddet, hvilket bare tull. Veldig ofte så fortsetter den jo da, og ofte så inngår volden i et mønster der man prøver å få omsorgen for barna. Det jo den drøyeste volden du kan egentlig utøve mot noen andre, det å si at jeg skal ta barna dine. Og den kan jo gå fra kvinner og fra menn. Samvær med tilsyn til barnets beste, den hørte jeg. Så ofte. Helt uten å sjekke hvordan det barnet egentlig opplevd denne volden. Dette barnet traumatisert? Og da spør jeg, kan vi snart legge til at før trodde vi at mange av barna som kom med symptomer, egentlig på at noe var riv ruskende galt i barnas omgivelser, i virkeligheten hadde en diagnose som trengte medisinsk og annen behandling. Kan vi legge det til lista snart? I dag nemlig skjønner vi at mange av barna dermed ble feilaktig sykeliggjort. At de ble holdt fast i risikofylte og skadelige situasjoner og miljøer. Jeg bare spør. Så spør jeg om vi skal legge til en ny diagnose, nemlig skyld og skam på avveie. Et resultat av vår manglende evne og vilje til å snakke høyt om det barn må tåle. Et resultat av at voksne har for mye makt, mens barn avmektige i sine egne hjem. Eller i relasjon til voksne som har definisjonsmakten, fordi vi andre voksne, og vi tror helst på voksne og ikke på barn. Et resultat at vi ikke tok dette ordentlig innover oss da vi lagde systemene, fordi vi hørte på de voksne og ikke på barna. Men nå har vi lært. Og da har jeg ikke gått inn på, for det glemte jeg, den uformelle surveyen som jeg så takknemlig for at dere gjorde for meg, hvor dere sjekket på psykologistudiene her på NTNU. Lærer man noe om dette? Det var ingen som hadde hatt noe om det på eksamen. Og nesten ingen av de som da, det var veldig uformell survey da, men nesten ingen av de som var blitt spurt syntes de hadde lært tilstrekkelig om vold og overgrep mot barn. Et tankekors. Lykke til med veldig fine dager. Tusen takk for meg. Hallo? Ja, det våre neste gjester. De regnes som de viktigste stemmene innenfor barnevern og psykisk helse. Forandringsfabrikken. De lar barn og unge bli hørt, og lar dem bestemme hvilken hjelp de skal få, både på samfunns- og individnivå. Grunnleggerne av Forandringsfabrikken, Eva Dønnestad og Marit Sanner, stiftet organisasjonen med et mål om å invitere barn og unge fra vanskelige livssituasjoner til å dele sine erfaringer og uttrykke sine ønsker. Barn og unge i Forandringsfabrikken får tittelen som proffa,
og reiser rundt i landet for å snakke på kurs, skoler, foredrag, fagdager og ikke minst med barnevernet for å fortelle hva som har fungert, men også hva som kan gjøres bedre. I dag har vi med oss fire proffer og en fabrikkarbeider som skal fortelle oss om det viktige arbeidet de gjør. Ta vel imot Forandringsfabrikken. Hei, jeg skulle ønske at folk satt litt nærmere. Det veldig sånn vanskelig å se dere, men det kanskje litt sent å be folk flytte seg fremover. Vi kommer fra Forandringsfabrikken, en bitte liten stiftelse, som tenker at det egentlig litt rart hvor lite vi spør, og så mye hjelp vi gir i Norge. Så vi reiser rundt, og så lytter vi til ungdommer om hva som god hjelp, og hva som dårlig hjelp. Og så tar vi med ungdommene og rådene opp til de som har makt, til å endre. Dere ender jo også opp med makt. Så vi... Hvem du, Ina? Jeg heter Ina, jeg 20 år og fra Trondheim. Jeg har oppvokst i fosterhjem siden jeg var 8 år, men nå bor jeg på egen hybel. Jeg skulle velge en ting jeg var glad i. Ja, hva du glad i? Veldig glad i hesten min, som jeg bruker mye tid på hver dag. Ja. Mm. Jeg heter Hege Eik og Frey, og hva jeg glad i? Jeg glad i ærlighet, tror jeg må si. Ærlighet når mennesker tør å være ærlige. Det noe av det beste jeg vet. Kristoffer? Ja. Jeg heter Kristoffer, og 21. Født og oppvokst her i Trondheim. Og, ja, hvis jeg må si en ting jeg omkring liker, det PC-en min. Ja, mange med deg. Ja, takk. Jeg heter Kristina, 18 år fra Trondheim. Jeg glad i å høre på musikk. Takk, Kristina. Jeg heter Ingeborg, 19 år, også oppvokst i Trondheim. Jeg veldig glad i å lese og skrive, og så jeg veldig glad i samboeren min. Ja, takk. Forandringsfabrikken, når var det du ble kjent med oss, Ina? Jeg har vært med siden starten, 2006, mm-hmm. 2007. Da var vi på en samling der vi var samlet flere ungdommer da, som hadde erfaring med barnevern. Vi ble samlet sammen med Forandringsfabrikken. Det var en sånn helg da, med overnatting og sånn, der vi brukte mye tid sammen og pratet litt til hverandre om våre erfaringer, og rett og slett bare bli kjent. Og etter det så startet vi, eller noen av oss, å holde foredrag. Og etter det så... Jeg har tellinga på hvor mange foredrag... Tror du at